hvitere enn sne, Herre, så kommer vi fram for deg med rene, løftede hender. Halleluja. Hvitere enn sne, Herre. Vi er innenfor din trone og tilbyr deg hvitere enn snø, med løftede hender innenfor din trone, hvitere enn snø. Vi tilber deg. Hvordan er sangen i mannen i nenen igjen nå? Vi hyller deg for i himmelen og skaper. Synge sammen med englene. Hellig, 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 hellig. Are you Lord? Holy, holy. Ingen er som deg, ingen er det lik. Ingen er som deg, ingen er det lik. Ingen er som deg. Ingen er det lik. Holy, holy. Hellig, Hellig er du, hellig er du, Herre og Gud. Du er Herre og Gud, Herre og Gud. Ja, du er Herre, ja, du er Herren Gud, Herre og Gud. Vi
opphøyer deg, Herre og Gud. Vi opphøyer deg, Herre og Gud. Ja, vi opphøyer deg, Herre og Gud. Vi opphøyer deg, Herre og Gud. Du er hellig, du er hellig, du er hellig, Herre og Gud. Ja, du er hellig, du er hellig, du er verdig av lov og pris. Hellig er du, hellig, hellig er du. Hellig, hellig er du. Hellig, hellig er du. Hellig, hellig er du. Og vi tilber deg. Hellig, hellig er du. Ja, Herre. Hellig, hellig er du. Du er hellig. Hellig, hellig er du. Og med løftede hender. Hellig, Og vi hellig er du. tilber deg. Ja, hellig, Og vi tilber deg. ja, vi priser deg. Og vi tilber Tilber deg. deg, og vi opphøyer deg, du vår Gud. Evige Ja, vi priser Fader. deg, og vi hyller deg, og vi Evige Far. tilber deg, evig Far. Evige Fader. Du er evig. Du er i går, i dag, i morgen den samme. Ingen ved siden, ingen over. Vi tilber deg sammen med englene. Vi hyller deg sammen med englene. Vi hyller deg. Gud Jehova, Gud Jehova, Gud Jehova, Gud Jehova, Gud Jehova, Gud Jehova.
Fred vare med dere fra vår far Gud og Herren Jesus Kristus. Vi har vært på den tredje himmelen, og så kommer hit ned. Tusen hjertelig takk for den fantastisk lovsang som dere har dratt oss opp til den tredje himmel. Det er ingenting som er bedre enn å være i hans nærvær og tilbe ham. Det beste vi kan gjøre, det er bare den. Men vi må komme på jorden, så lenge vi er på jorden også. Skal vi legge den tid i Herrens hender. Vår himmelske far, vi takker deg, vi priser ditt hellige navn, for du er vår Gud, vår pappa i himmelen. Takk at vi har fått rettighet som Guds barn til å komme til din nådens trone, når som helst og hvor som helst. Takk at du har gitt oss den dagen til å være sammen med deg og med de hellige. Takk for at du har gitt meg anledning til å formidle hva du har lagt i mitt hjerte. Ta over denne stund i dine hender, Herre. At du skal vokse, men jeg skal avta. Takk at du hører våre bønn i Jesu Kristi navn. Som dere ser, konferansen tema er utrustning. Sikkert det er mange andre som skal tale mye om det i kommende dager. Både Jøystein, Margunn, Vanja, Torleif og Anita, de skal formidle til oss hva det handler om. Og jeg og min mann, Jan Åge, i dag vi skal betjene dere. Og Jan Åge kommer etter hvert. Det står i Efeserne brev 4:12-13. Gud ga de forskjellige tjenestegavene. Målet er for å truste de hellige til tjeneste, så Kristi kropp bygges opp inntil vi alle når fram til enheten i troen på Guds sønn. Ser dere denne mannen som er utrustet nok? Han er oppe i himmelen. I himmelrommet, eller verdensrommet. Den himmelske utrustning handler om at vi har dobbel identitet, den himmelske og juridiske identitet. Jeg har forskjellig borgerskap. Som dere hører, jeg snakker gebrokkent norsk, og dere vet at jeg er ikke norsk. Jeg har kommet fra den gamle kristent land i Etiopia. For ca. 30 år siden jeg har flyttet fra hjemlandet mitt. Da hadde jeg etiopisk statsborgerskap. Og så når jeg kom til Norge etter noen år, jeg fikk norsk statsborgerskap. Heldig jeg har 2 identitet. I tillegg den dagen når jeg blir født på ny, jeg har fått ny identitet, som er i himmelen, som Guds barn. Så vi er heldige. Dagens tema handler om frihet i Kristus. Hva vitsi hvis vi blir utrustet med forskjellig utrustning, men hvis vi er ikke klar til å løpe, eller til å gå og til å gjøre din tjeneste. Mange av oss som vi kaller kristne, vi halter på den eller andre. For å truste de hellige til tjeneste, vi må være fri fra alt som hindrer oss, som gjør oss til halte.
Og mitt tema handler om frihet i Kristus. Til frihet har Kristus frigjort oss. Stå derfor fast og la dere ikke tvinge inn under slaveåket igjen. Det står på Galatene 5:1. Det silly der oppe? Ja. Mange av de slavene og fordi Jesus sa, mitt åk lett, men vi bærer den tunge åk som hindrer oss å gå fram. Når jeg forteller dere, jeg sier ikke til dere, men jeg har vært gjennom disse åkene. Jeg har båret alle de åkene. Men takket være Jesus Kristus, Guds sønn, han har frigjort meg fra de åk. Og så nå, slik at jeg kan formidle den Kristus som jeg kjenner i mitt liv. Den samaritanske kvinne, den første kvinne evangelist, hun fortalte det hva hun har opplevd. Og hele byen blir frelst. Og de åkene som vi bærer, det er hat, bitterhet, skamfølelse, hevntanker, ikke å akseptere oss selv, byrd fra fortiden, lenker som stopper oss, at vi kan ikke gå videre i livet. Så godt jeg kan, jeg skal prøve å gå gjennom. Det handler om helbredelse. Det er ikke jeg som skal helbrede, men det er han. Han som sendte oss sitt ord og helbredet dem og fridde dem fra deres undergang. Så det er bare Jesus Kristus som kan helbrede oss. Det er bare ordet som kan helbrede oss, ikke mennesket. Uansett hvor mye nådegave man har, det er ikke den person som kan helbrede oss, det er bare Jesus Kristus. En av lenkene vi må kaste hver enkelt av lenkene i dag som hindrer oss. Noen ganger, Gud er kjærlighet. Det er ikke noe annet som vi kan si. Som dere ser det banner, det står at Gud er kjærlighet. Så hvis vi tilber Gud, og hvis vi sier at vi elsker Gud, da må vi ha kjærlighet, og den kjærlighet kan ikke vi fylle av oss selv, men bare Herren fra himmelen som kan fylle oss. Den kjærlighet som Gud gir oss, tar vekk hat som hindrer oss å gå videre. Den som sier han er lyset, men hater sin bror, er ennå i mørket. Den som elsker sin bror, blir i lyset og får ikke noen tilfall. Men den som hater sin bror er i mørket og vandrer i mørket. Han vet ikke hvor han går, for mørket har blindet øynene hans. I Johannes første brev 2-9-11. Den som hater sin bror er en morder. Er ikke det veldig vanskelig ord? Vi tror at å hate våre neste eller de andre, det er å være morder. Så alvorlig er det, ifølge Guds øyne. Og dere vet at ingen morder har evig liv i seg. Noen ganger vi sier nå demonutdrivelse ditt og datt. Vi trenger ikke å gjøre den type forskjellige handlinger. Noen som stemmer med Guds ord, noen som ikke stemmer med Guds ord. Men hat og hate andre mennesker, det er største kriminalitet som vi kan gjøre. Det er å være morder. Så vi ber i dag Herren skal ta vekk denne type greier som skal ikke være inni oss. Jeg visste ikke en dag til jeg leste dette ord, om hvor alvorlig det er.
Og så jeg sa, Herre, du sier at vi skal elske til og med våre fiender. Ikke bare de som vi kjenner, eller vi er glad, eller familie, eller venner, men at vi skal elske våre fiender. Jeg kan ikke, Herre, det. Da må du gi meg den kjærlighet som du har gitt til verden. Mens vi var fiender, sier det i Guds ord. Gud elsket oss, og han sendte sin ene sønn til jorden at vi skal bli frelst i ham. Det er den Guds kjærlighet vi skal gi videre til andre. Det andre som hindrer oss at vi skal ikke gå videre i livet er bitterhet. Jeg vet ikke om dere, men jeg var bitter. Jeg opplevde gang på gang forskjellige ting, og jeg både mobb og trakassering og vold og psykisk og alt mulig ting. Og så stakkar meg, jeg måtte være deprimert og lei meg og gråte og orker ikke dit, orker ikke dat. Stakkar meg hele tiden. Fordi det har skapt en bitterhet rundt inni meg. Det skader ikke den som skader oss, men det skader bare oss selv. Så jeg sa, Herre, jeg vil ikke ha den rutin i meg. Det er kun deg som kan helbrede meg fra det. Og jeg blir helbredet. Det andre lenker som gjør oss er skam. Jeg vet ikke om noen av dere som er ikke syndet i livet. Er det noen som er ikke syndet? Hvis vi sier, da ser vi Gud til løgner. Alle er syndet. Alle har vi gjort som er riktig eller gal, både i menneskeøyne og Guds øyne. Og vi bare skam. Skam etter skam, gå med bøyde hodet. Men takket være Jesus. Vet dere ikke at det som gjør urett ikke skal arve Guds rike? La dere ikke føre vill, hverken de som driver hor, som dyrker avguder, eller de som bryter ekteskap, hverken menn, eller som ligger menn, som lar seg ligge, hverken tyver, grådige, drukkenbolter, spottere, skal ikke arve Guds rike. Slik var noen av dere for, men nå er dere vasket rene, dere er gjort hellige, dere er gjort rettferdig i Herren Jesus Kristus, ved Guds ånd. I stedet når de synger, de sang om Jesu blod. Det er det som kan rense oss fra alt synd, står det. Ikke fra den ene. Det ser ut i menneskeøyne. Den ene er veldig farlig, den andre er litt synd. Men synd er synd. Men Jesu Kristi blod kan rense oss fra all synd, står det. Det er stor privilegium. Når vi ser om skam, vi skal se fra Johannes 4 om samaritanske kvinne. Fra vers 7, jeg skal lese. Jesus han måtte reise til Samaria. Det var ikke hans plan, men han måtte reise. Da kommer en samaritansk kvinne for å hente vann. Jesus sier til henne, la meg få drikke. Hans disipler var nå gått inn i byen for å kjøpe mat. Hun sier, hvordan kan du som er jøde be meg, en samaritansk kvinne, om å få å drikke? Jødene omgås nemlig ikke samaritanene. Jesus svarte, kjente du Guds gave, og visste du hvem det er som ber deg om å drikke? Da har du bedt ham,
Og han hadde gitt deg levende vann. Herre, sa hun, du har ikke noe å dra opp vannet med, og brønnen er dyp. Hvor får du så levende vann fra? Du er vel ikke større enn vår stammer Jakob som ga oss bønnen, og selv drakk av den, og like en sønnen hans og budskapene hans. Jesus svarte, den som drikker av dette vannet blir tørst igjen, men den som drikker av det vannet jeg vil ha, skal aldri mer tørst. Det vannet jeg vil ha, skal bli en kilde i ham, og vann som veller fram og gir evig liv. Kvinnen sier til ham, Herre, gi meg dette vannet, så jeg ikke blir tørst igjen, og slipper å gå hit og dra opp vann. Da sa Jesus til henne, gå og hent din mann, og kom hit. Jeg har ingen mann, svarte hun. Med rette sier du at du ikke har noen mann, sa Jesus, for du har hatt 5 menn, og den du har er ikke din mann. Der snakker du sant. Herre, jeg ser at du er en profet, sa kvinnen. Hun barer skammen, så han ba henne til å hente mannen. Hun sa, ja, jeg har ikke mann, selv om hun bor med den 5. mannen hennes, fordi hun barer skam. Sikkert i byen, jeg vet ikke, siden vi her i Europa, vi lever i den moderne liv, vi henter vann fra kranen fra hjemme, men hvor der jeg kom fra, i landsby, fortsatt, kvinner henter vann fra brønnet med krukke. Og de skal hente enten på morgen eller på kvelden. På dagtid, det er veldig sol, og det er tungt å bære. Men hun dro midt på dagen, fordi hun vil ikke treffe andre mennesker, fordi hun blir mobbet. Hun som er hun, og som er hun vil ikke være sillig. Det er derfor hun valgte å gå midt på dagen, at ingen andre skal ikke plage henne, ingen andre skal ikke snakke om henne. Men kom til Jesus, og så sa til han, gå og hent mannen din. Nei, jeg er ikke mann, sa hun. Og så byttet hun tema, fordi hun barer skammen. Hun vil ikke snakke om mennene hennes. Og så hun sa, jeg ser, Herre, at du er en profet, sa kvinnen. Vår fedre har tilbedt Gud på dette fjellet, og dere sier at Jerusalem er det stedet hvor en skal tilbe. Hun byttet tema. Hun vil ikke snakke om det som er tungt for henne. Helst hun vil snakke den teologiske spørsmål, den religiøse spørsmål, som plager henne. Jesus sier til henne, tro meg, kvinne, den tid kommer da dere hverken skal tilbe Faderen på dette fjell eller i Jerusalem. Dere tilber det dere ikke kjenner, men vi tilber det vi kjenner, for frelsen kommer fra jødene. Men den tid kommer, ja, det er nå, da disse sanne tilbedere skal tilbe Faderen i ånd og sannhet, akkurat som vi har gjort i stad. Det var ikke show, det var å tilbe Herren i ånd og sannhet. For slik tilbedere vil Faderen her, Gud er ånd, og den som tilber ham må tilbe i ånd og sannhet. Jeg vet det, sa hun, jeg vet. Jeg vet, men jeg vil ikke høre fra deg. Vi venter en som heter Messias. Når han kommer, han skal lære oss alt. Hvem er du liksom som du skal lære meg? Om våre fedre som er fra Jakob, alle den familietrar som hun teller. Og hvem er du? Jeg vet at Messias kommer, sa kvinnen. Messias er det samme som Kristus, og når han kommer skal han si oss alt. Jesus sa til henne, det er jeg som taler med deg.
Idag jag ville han Jesus som skal tale til oss. Ikke en kvinne som står her. La Jesus tale til oss. La han ta oss alle våre skam som vi bærer. La han treffe den innerst inne som vi vil ikke vise. Det som vi skylder, både for Gud og for andre. De andre lenker som vi bærer heventanker. Mange ganger når vi blir såret, når vi blir skadet, når folk har gjort noe annet, det første som kommer, hvordan kan jeg ta heven mot han eller hun? Det kommer fra hat, fordi vi hater de som har skadet oss. Fra hat, den morder ånd kommer og så sier, ja, du må gjøre til henne sånn, du må gjøre til ham sånn. Men Gud vil ikke. Gud sier, la ikke heven min kjære, men overlatt vredden til Gud. For det står skrevet, hevenen tilhører meg. La oss ikke leke Gud. Det tilhører Gud, det er ikke oss. Uansett, det er vondt. Jeg skal gjengjelde, sier Herren. Men er din fiende sulten, så gi ham mat. Er han tørst, så gi ham drikke. Gjør du det, samler du glødende kull på hans hode. Ikke det onde overvinner deg, men overvinn det onde med det gode. Noen ganger det er umulig, folkens, å gjøre sånn. Men alt er mulig for Gud. Jeg kan bare fortelle deg en historie. Da jeg kom til Norge, jeg kom fra den afrikanske land vi kaller 13 months of sunshine. I Etiopia det er hele året sol. Vi kaller vinter fra juni til august. Det regner veldig mye, og så etterpå kommer sol. Og så vi er sosial, veldig tilknyttet. Familie, slekt, venner, nabo. Nabo er samme som slekt. Vi bryr om hverandres glede og sorg. Og så kom jeg til Norge. Og så når jeg flytter alle i menigheten, da de var, du er heldig du skal reise til Norge, til et kristent land. Folkens, det er mange norske misjonærer som har betalt stor pris for å forkynne evangeliet i jungelen og andre steder. Jeg lengter etter Norge tilbake til Gud. Og de la hendene, og de ba, du er heldig du skal reise til et kristent land. Og vi priset Herren, og vi var kjempeglade, og så kom jeg hit, og så jeg kom i november. Og så det var mørkt og kaldt, og det var ingen som jeg kan snakke med, og ikke språk og alt mulig ting. Og jeg fikk vondt, og så jeg har fått den kjekke mannen som står her. Og så vi gifte oss, og vi fikk barn og alt mulig ting, og så fødselspermisjon 1 år hjemme uten å snakke med noen. Det var det vondeste som kan skje med mennesket. Fikk fødselsdepresjon, gråt dag og natt, Herre, jeg vil ikke bo her i Norge, jeg må flytte til hjemlandet mitt. Og så jeg sa, Gud ga meg et ord som kan hjelpe meg til å skille. Fordi jeg vil gjøre alt åndelig. For alt vi gjør feil, vi finner noen Guds ord som kan støtte oss. Det var det Satan også hadde gjort da han snakket med Jesus. Det er skrevet sånn. Jesus sa også, ja, det er skrevet også sånn, sa han. Så noen ganger det kommer tanker som sier det er skrevet sånn. Og så jeg sa åpnet Bibelen, og så sier jeg, Gud, hater skilsmisse. Nei, det er ikke det jeg vil. Og så tok jeg den. Det som har Gud fått sammen, ingen menneske skal ikke skille.
Okej, Gud. Jag nog han var och den bästa ektaman i mitt liv. Det inte galt med ham. Men jag klarte inte att leva här, så jag vill flytta. Och så, nej okej, jag kan inte skilja. Okej, men jag måste flytta till hemlandet. Och så gick jag till hemlandet. Och så där har sin bagage där också. Som jag kan klarte att förändra. Och så kom jag till Norge. Det var fram och tillbaka. Och så en dag sa jag, Herre, kan du vara så snill? Jag kan inte förändra Norge, jag kan inte förändra Etiopien. Kan du vara så snill förändra mig? Slik att jag kan leva i detta landet och älska landet och vara, för det är din skapning, det är du som har skapat. Sedan den dag, jag bryr inte om det är kallt, mörkt eller vinter eller vad det är. Jag trivs. Jag trivs i de 4 forskjellige säsongen. Det andra länken är frihet till att acceptera sig själv. Jag har slitit med det. Jag må bara bruka mitt eget exempel. Jag vill vara norsk. För de har fått norsk statsborgerskap och jag vill vara norsk och jag vill integrera mig och pröva det hårt så gott jag kan. Men en dag jag sa, såsom du har fått i Etiopien, du har en brun norsk som har kommit till Norge. Var dig själv. Jag tackar dig för att jag är så underfull laget. Underfull är din verk. Det vet jag gott. Till den dagen jag uppdaget jag är underfull. Gud har lagt mig med sina händer att jag ska bli född i Afrika och kom till Norge. Och så jag vet inte, för igår Göstein när han sa han har aldrig haft lust till att vara predikant. Han har aldrig haft lust till att vara foran TV. Icke till att bli pastor. Men blev han, för det var Guds vilja. Jag har aldrig haft lust till att flytta från hemlandet mitt. Men det skedde. Vår Gud är, där tillhör jag. Så acceptera både situationen och oss själv hurdan det är. När vi klarar inte den, det är en som klarar. Herre, jag klarar inte detta, kan du hjälpa mig slik att jag kan klara? Det är det som har gjort i mitt liv. Frihet från fortiden. Jag vet inte om det är. Kanske det kan vara helig som har varit i helig liv. Men jag och andra, vi har upplevt mycket på gott och ont. Allt vad tillber, vad världen tillber. Den dagen när Herren bestämt, han tog mig från mörker till den vidunderliga lys. Slik att vi ska bli präster för ham, står det till och med. Och det är en länk som håller oss länge, att vi kan inte gå fram. För hon samaritanska kvinnan, hon hade fortid som plagar henne. Kanske det är fint om vi läser. Vers 13 står det. I mellomtiden da disiplinene till Jesus rabbi spis, för de drog till att köpa mat. Och så han sa, jag har mat och spise som dere icke vet om, sa han. Da sa till varandra, är han kanske någon brakta mat? Men Jesus sa till dem, min mat är att göra det han vill som har sänt mig och fullföra hans verk.
Ser dere ikke selv ennå at det 4 måneder til de høster inn, men jeg sier til dere, løft blikket og se på markene. Det står alt hvitt mot høst. Den som høster får sin lån og samler inn gråde for det evige liv, slik at den som sår og det som høster kan glede seg sammen. Her det sant ord at en sår og en annen høster. Hissa når de sier, kan dere så på storstua? Det ikke for moro skyld. Sår vi, da høster vi hva vi trenger. Jeg har sendt dere ut for å høste det dere ikke har arbeidet med. Andre har arbeidet, og dere har gått inn i deres arbeid. Men neste vers står det, mange av samaritanerne fra denne byen var kommet til tro på Jesus på grunn av det kvinnen sa da hun vitnet. Han har sagt meg alt det jeg har gjort. Han har sagt det som skammelig, men hun bare ikke skam lenger. Hun sa, han har fortalt meg alt hva jeg har gjort. Det skamme, eller hva det måtte være, hun bryr ikke. Hun var redd å gå og hente vannet. Hun var isolert. Vi trekker oss tilbake når vi bare skam. Så hun var alene, men nå, den lenke ikke lenger hos henne. Hun lovte til byen, hun fortalte dem, han fortalte meg alt det hva jeg har gjort. Og hun gå videre i livet, fordi det friheten, det Kristus som har gitt henne frihet, det tok henne fra isolasjon, det tok hennes lenke fra skam, det tok henne fra alt, frustrasjon, angst for å treffe andre mennesker. Den lenke blir borte. Hun fikk frihet, hun gikk til Samaria, hun fortalte dem, vet dere hva? Jeg trodde det var en mann som kom ba meg vann. Så som dere vet, vi venter Messias, som han skal komme og fortelle oss alt. Men jeg traff ham. Kan dere komme? Hun var første evangelist kvinne som dro og fortelle om Jesus. Og det var mange fra byen som tok imot Jesus. Skal avslutte nå. Det borte, eller? Ok. Utrustning helg. Vi skal bli utrustet, men først vi må kaste lenkene som hindrer oss at vi skal ikke gå videre til tjeneste. Jeg har vært i tjeneste i 30 år, og så etterpå det skjedde noe. Og jeg klarte ikke å gå til kirke. Jeg har ikke lyst til å gå til kirke. Jeg har ikke lyst til å være med noe kristin greier, og jeg vil ikke gjøre noen ting. Fordi jeg var skuffet. Fordi når våre øyne rettet mot mennesker, da lett å bli skuffet. Men når våre øyne rettet mot Kristus, vi bryr ikke om. Vi blir ikke skuffet en gang. De som vil skuffe oss, vi bare ler av dem. Det var mye konkurranse, mye misunnelse. Hvem størst blant oss i menigheter? Det var det disiplene kom og sa. Hvem størst blant oss? Han sa, dere trenger ikke å være størst. I går sa Jøstein, Herren ga til menigheter, hyrder, aposteler, evangelister, lærere. Det ikke jeg som pastor, sa han. Det hodet Jesus Kristus. Jeg skal utføre den tjeneste som han ga meg. Så ydmykhet hvis vi bare alle sammen. Da slutter vi å konkurrere og klangle, og hvem størst, hvem minst. Han skal være stor, og vi skal være avta. Det det bare vi skal gjøre.
Hver enkelte mennesker som har mot Jesus, har for frihet. Herre, det ånden, og hvor Herrens ånd det frihet. Vi opplevde i stad i lovsangen friheten til å sveve. Halleluja! Når vi sang hellig, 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 vi glemmer at vi på jorden. Det står at vi satt ved hans høyre hånd. Folkens, vi har stor privilegium. Vi ikke bare her, vi har dobbel identitet. Men la oss ikke være den leke åndelig greier. La oss ikke åndeliggjøre alt. Vi mennesker, vi må være på jorden som salt og lys. Så dagens tema, frihet i Kristus, handler om helbredelse fra frykt, hat, bitterhet, skam og gi oss frihet. Fordi for oss det skapet skal bli frigjort fra slaveri under forengelighet og for den frihet som Guds barn skal ha i herligheten, står det i Romerne 8:20. Den som gir oss frihet Kristus. Har vi sykdommer, fysisk eller psykisk? Jeg har vært gjennom alt, og Herren helbredet meg. Og så fortsatte jeg halter en del områder, og det kommer til å bli bra inntil videre. Jeg skryter bare av min Jesus Kristus, som ga meg sin nåde til å komme hit og til å stå fram. Derfor trenger vi helbredelse for vår sjål eller legeme. Det en som har betalt. Vi har medicin for det. Jesus Kristus, han tok våre sykdommer på seg, slik at vi skal bli friske. Han tok våre syndeskam, alt på seg, slik at vi skal være fri. Derfor Jesus sa til oss at vi skal ha minne om ham hver gang når vi samler.